Her får energien utløp I enkle lokaler. Dette et tilholdssted for ungdom både med og uten narkotikaproblemer. Lederen for dansegruppen mener mye øving må til for å bli god. Derfor hans viktigste budskap til justisministeren at ungdomsklubbene ikke blir nedlagt. Hvis jeg for å stenge de fritidsklubber, så må man nesten åpne flere for ungdommen, fordi det det som kommer til å få the bad guys bort fra gata, liksom. Og før de blir the bad guys, så kan vi nesten gjøre noe for dem, liksom. Hva sier du til det? Det klart tale. Ja, selvfølgelig. Men jeg jo invitert hit for å lytte på den talen som og når den klar, så det jo enda bedre. Dørum ble populær blant ungdommene I dag. Men når lederen for ungdom mot vold, Farid Boras, skal ha møte med ham I morgen, det de enkle tiltakene han vil be ham satse på.